Hei. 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 Alex heter jeg. Hei. Jeg heter Martin. Hei. Nervøs? Ganske. Det skal nok gå. Ja, ja. Det håper vi. Jeg er super nervøs. Ja, ja, men det går. Den følelsen jeg fikk, det var jo veldig sånn betryggende. Han virket veldig selvsikker. Ja. Det var det verste det var, stod du. Så det fikk jo meg også til å slappe av. Jeg fikk veldig mye øyekontakt. Jeg vil bare bli mer kjent med han. Dere har jo skrevet noen løfter. Ja. Nå står vi her som to ukjente sjeler. Jeg har ikke peiling på hva som kommer til å skje videre, men det jeg vet er at jeg skal gjøre mitt beste for å være autentisk og emosjonelt engasjert. La oss hoppe inn i denne opplevelsen og ha det gøy resten av livet. Og jeg gleder meg til å bli kjent med din sjel, og håper den passer meg inn. Ja. Så står vi her. Jeg lover deg at det her, det blir ikke lett. Og du sikkert noen dage vil bli en smule træt av meg. Og at du måske også tenker, hvorfor sa jeg ja til det her? Men jeg vil gjøre mitt beste for at det blir meget få dage. Og så vil jeg love deg på de neste 4 uger, der får du lov å møte alle mine 14 personligheter. Ja. Men de vil alle sammen lytte til deg, og de vil støtte deg. Det var det. Og nå så spør jeg deg først, Alexander. Vil du ha Martin som står ved din side til din ektefelle? Ja, det vil jeg. Spør jeg deg, Martin. Vil du ha Alexander som står ved din side til din ektefelle? Ja. Og siden dere nå i vitners nærvær har lovet hverandre å leve i ekteskapet sammen, så erklærer dere for rette ektefolk over. Da skal dere få lov til å gi hverandre ringen. Ja. Den har jeg. Ja. Gifteringen er jo et symbol på vennskap, tilhørighet og kjærlighet. Innerst inne så tror jeg aldri jeg har gått inn i noe med et mer åpent sinn. Ah, det passer. Ja. Åpent hjerte enn jeg gjør med det her. Dere kan nå få lov til å kysse hverandre. Gjør det. Ja.